Her skal vi vise hvordan vi kan henvise til et bokkapittel som kilde. Vi har et eksempel, en bok som heter 'Psykisk helsearbeid i nye sko', og som har to redaktører, Arve Almvik og Lisbeth Borge. Her har jeg skrevet inn en eksempeltekst. Boka til Almvik og Borge har etter hvert fått stor innflytelse innen psykisk helsearbeid. I det tilfellet her så snakker vi om boka som helhet. Altså vi viser til hele boka, og vi har navnet til forfatterne i setninga. Da trenger vi ikke gjenta de inne i kildehenvisninga. Det er heller ingen grunn til å bruke noe sidetall inne i kildehenvisninga, siden vi da snakker om hele boka. Det blir litt mer komplisert når vi skal vise til ett av kapitlene som befinner seg inne i boka. Her har vi et utdrag av innholdsfortegnelsen, og i det tilfellet her så ønsker vi å vise til kapittel nummer 3, som har Marit Borg som forfatter. Her har vi da en ny eksempeltekst, og igjen så er det et poeng som hele kapitlet dreier seg om. Det vil si, her trenger vi ikke noe sidenummer i kildehenvisninga. Hvis vi gjør det på den måten her, så får vi et problem. Da blir det mangel på samsvar mellom forfatteren av kapitlet og navnet på de vi henviser til. Vi skal alltid huske på at når vi viser til et kapittel i en bok, så skal vi vise til forfatteren av det kapitlet, og ikke til redaktørene for boka. I det tilfellet her så har vi fortsatt et problem, fordi at det er mangel på samsvar mellom kildehenvisninga og litteraturlisteoppføringa vår. En annen feil som er ganske vanlig i studentarbeid når man skal henvise til et kapittel i en bok, det er å føre på den måten her. Borg i Almvik og Borge 2006. Det her er en type oppføring som kommuniserer at studenten ikke har lest kapitlet det er snakk om, og det brukes i tilfeller hvor man viser til en primærkilde via en sekundærkilde. Vanligvis i tilfeller hvor primærkilden er vanskelig eller umulig å oppdrive. Her har vi fått alt riktig. Det er samsvar mellom forfatter av kapitlet og kildehenvisninga. Og det er samsvar mellom kildehenvisninga og litteraturlisteoppføringa. Og vi ser òg at det er samsvar mellom sidespekteret til kapitlet og innholdsfortegnelsen. Elementer vi trenger når vi skal henvise til et kapittel i en bok, det er da en kildehenvisning i teksten som viser direkte til forfatteren av kapitlet. Og bak i litteraturlista navnet på forfatteren av kapitlet, årstall, tittel på kapitlet, navnet på redaktørene, tittel på boka, sidespekteret for kapitlet i boka, og til slutt utgiversted og forlag. Skal vi oppsummere, så skal vi alltid vise til forfatteren av teksten som brukes. Altså, vi skal vise til forfatteren av kapitlet. Vi skal sørge for at det er samsvar mellom kildehenvisninga og litteraturlisteoppføringa. Og vi må passe på at vi får med alle nødvendige opplysninger i litteraturlisteoppføringa. Forfatter av kapitlet, årstall,
Tittel på kapitlet, redaktører, tittel på boka, sidespekter for kapitlet, utgiversted og forlag.